jeg vil bare kjøre deg. Men når du... Jeg vil alltid ha med seg det. Er blitt 76 år gammel? Kjennes ikke det. Da tenker du mye på aldring. Fordi du er blitt gammel. Fordi du er redd for å bli forvirret og gjøre dumme ting. Ja, bli avhengig av andre. Fordi du er på vei til å bli ingenting. Men så gjør du likevel når du har sånn å kjøre. Hva er det? 110 dekker stor. Svart kaldt. Min forvirring. Min avmakt. Jeg slipper deg ikke før du velsigner meg. Men så vil jeg slippe deg. Ha ha ha.